Hallo, hallo, det er Nordixio, og velkommen tilbake til Build Battle. Et lite minigame hvor det handler om å bygge blant andre spillere, og det vil stå en vinner igjen til slutt. Vi setter i gang. Ok, tema er Deserted Island. Ok, da skulle jeg gjerne hatt vann på hele bakken her, og det tar vel litt for lang tid. Så hvordan gjør vi det? Først og fremst så henter vi frem sand. Altså, Deserted Island vil altså si ei øde øy. Det skal vi få til, vet du. Det skal vi få til. Nå vet jeg at alle kommer nok til å bygge det samme. For alle har vel en sånn idé inn i hovedet hvordan ei øde øy ser ut. Så det blir nok veldig standard hos alle her nå. Men jeg skal bruke min fantastiske byggeegenskap til å legge inn de her berømte detaljene mine, som noen ganger gjør at jeg i hvert fall havner på treet eller noe sånt. Ok, jeg er nødt til å rive. Jeg er nødt til å rive og få inn vann. Er det noen måte å få inn masse vann på? Hva skjer hvis jeg gjør sånn, sånn, og så høyreklikker vi der, og så gjør vi sånn, og så gjør vi sånn. Ah, det funker det, ja. Nice, da spart vi masse tid. Ok, så, detaljer. Vi må hente jungle wood, og så skal vi hente jungle leaves, og så skal vi gjøre sånn, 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 og litt ut sånn, og sånn, og sånn. Og så begynner vi på midten på den måten, og så bygger vi ut sånn, og sånn, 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 sånn. Og så gjør vi sånn, sånn, sånn og sånn. Det blir veldig mye sånn, sånn, sånn og sånn og sånn nå. Bare sånn at det er sagt. Ok, og så skal vi ha ut på denne måten sånn. Nå må jeg seriøst slutte å si sånn, det plager meg jo. Ok, sånn. Sorry, jeg må sånn og sånn. Sånn. Jeg må si sånn. Jeg er så vant med å si sånn. Sorry. Sånn, sånn, sånn og sånn. Ok, så her har vi første palmetre. Fantastisk. Det ser fantastisk ut. Ok, vi må ha en palme som går sånn skjevt ut her også. Sånn og sånn. Kanskje ikke fullt så mye. Sånn. Det er good. Det er good. Og så gjør vi sånn, sånn. Åh. Ok. Shhh. Ikke si noe. Ikke si noe. Jeg kan fortelle om noe heller. Ja, i går så skulle jeg prøve å få ut SIM-kortet på telefonen min. Og da må du til med et lite sånn verktøy på iPhone for å få opp den skuffen, eller skuffer, som kortet ligger inn i. Men jeg hadde ikke sånn verktøy, så det jeg måtte gjøre, jeg måtte finne en nål, og så bruke den. Og så selvfølgelig når jeg skulle bøye til den nålen, så klarte jeg å stikke langt inn i fingeren. Så det var min story for dagen. Ok, skal vi se oss. Sånn. Nei, ikke sånn. Men sånn. Og så blir det sånn, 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 sånn. Om de er litt overkill i palmen her. Neida. Det er så fint, så. Kjempefint. Oi, kan vi nå gjøre det? Sånn og sånn. Der har vi palme nummer to. Dette her er meget bra. Meget bra. Ok, nå skal jeg sjekke en liten ting her. Hvis vi går inn på Custom Skulls. Color. Jeg trenger brun. Brown. Sånn, og så legger vi inn kokosnøtter. Sånn. Og sånn. Og så her også, en kokosnøtt der, og så en kokosnøtt som dotter ned. Og så en kokosnøtt der. Dette blir kjempebra. Og så skal vi også sette opp en kaktus, bare for å få inn litt detaljer. Det kom veldig spontant, det var ikke det jeg hadde planlagt, men det ble en kaktus. Hva mer kan vi finne på? Vi kan legge inn en boat. Nei, ikke der. Vi legger inn en boat her. Som ligger cirka der. Og så skal vi ta carpets. Sånn. Og sånn. Og så skal vi lage noe som ser ut som en solseng-ting-tang. Eller et håndkle. Det er en som har reist til den øya her. Og ja! Og så skal vi sette opp en villager. Skal vi se. Jeg må ha villager. Hvor er det hen? Rabbit villager. Aha!
Sånn, han er på den øde øya der. Ok, hva mer detaljer kan vi finne på? Hva mer detaljer kan vi finne på 20 sekunder? Det er egentlig ikke så veldig mye mer å finne på. Jeg tror dette her er ganske fullført, folkens. Jeg synes det ser greit ut. Er det noe viktig jeg glemmer her nå? Jeg håper folk legger merke til kokosnøttene, for det er liksom det som gir meg førsteplassen. Ok, da er det voting. Skal vi se. Det er min først. Skal gi meg en høgskår. Jeg ser en rød. Nei, han ble rød den. Jeg ser to rød. Jeg ser en epic. Se kokosnøttene, folkens. De fikk ikke med meg kokosnøttene. Hæ? What's this? De vet ikke hva det er. Super poop. De vet ikke hva det er, tydeligvis. Ok, Deserted Island. Veldig bra. Samme konseptet som meg, så da må jeg gi det i hvert fall en good. Uvanlig firkantet, så derfor skal det bare bli en good. Hadde ikke den øyebordet firkantet, så hadde han nok fått en epic. Ikke her, vet du. Med spindelvev. Ok. Var litt rart da, kanskje. Men god idé. Skal få en good på den. Litt mange båter. Jeg går ned til OK. Det var kanskje litt feilt, men sånn er det. Ok. Her har vi en som har bygd opp et telt med bålet ved å. Epic. Jeg digger det. Dette her er jo skikkelig stille. Da mangler båt. Vi går ned til good. Da mangler også villager. Ok, her er det en som har lagt en litt annerledes palma med kokosnøtter oppi. Kokosnøttene gir en høy score, men det er lite andre detaljer, så han skal få en OK. Jeg beklager hvis det er folk som faktisk er med i opptaket mine, og jeg voter dårlig sånn, så beklager jeg på forhånd. Men dette her er vel en stall, og ikke et Deserted Island, så... Super poop! Hvorfor? Der. Her har vi... Ok, solsenger, ikke noen båter, ikke noen villagers, ikke kokosnøtter, er du gal? Han skal få en OK, det er i hvert fall en Deserted Island. Dette her er en oase, og ikke Deserted Island. Super poop! Jeg liker super poop, jeg. Her var det jungle trær, men han har juksa, han har brukt saplings, og så har han bare fått tre noe til å vokse, men han har lagt tre stammer ned, så... Jeg skal få en OK. Oi. Ok, jeg skal få en OK. Han hadde i hvert fall prøvd på noe, men det har tydeligvis ikke gått helt etter planen. Men det er i hvert fall litt Deserted Island, da. Og her har vi... Her har vi kokosnøtter. Dette her er jo faktisk kokosnøtter, Rode. Og han har båt. Men hvor er villageren hen? Og så hvorfor brenner det? Jeg skal få en OK. Og her har vi igjen en oase. Super poop. Jeg liker ikke oasene. Det er helt feil. Det er ikke Deserted Island, det. Desert Island er det sikkert noen som har tenkt. Hæ, 20. plass? Hva er dette her for noen tull? Det er rigga. Jeg tror dette her er rigga. Ok, neste tema er crab. Ok, jeg har en idé. Hvis vi bare bruker noe rød ull her nå, så skal vi gjøre noe alla dette her. Noe sånn. Bare prøve å få ut en basic form her nå, først og fremst. Så må jeg bygge opp litt sånn. Og så må vi bygge ut bein på den. Hvor mange bein har en krabbe? Jeg vet ikke hvor mange bein en krabbe har, jeg. Men vi skal gjøre sånn. Og så blir det sånn. Og så blir det... Sånn. Dette her skal bli en krabbe. Det kommer ikke til å bli den fineste krabben du har sett. Men det skal bli en krabbe. Jeg burde kanskje ha klør da. På fronten her. Hvordan kan jeg få til det? Hvis jeg gjør sånn, så er det vel klør. Ja, det har vi noe, vet du. Sånn. Nei, det blir ikke rett. Det blir sånn og sånn. Der har han klørene sine. Jeg klør. Nei. Banner. Jeg må ha banner. Jeg skal ha en hvit bakgrunn. Sånn. Og så skal man ha svart på der igjen. Nei, ikke hva nå jeg gjorde. Sånn, sånn, sånn og sånn. Og så skal vi inn der igjen. Banner. Og så skal man ha hvit. Sånn. Svart. Sånn. Og så må vi gi han øyne. Så, nei, ikke ned på der. Sånn og sånn. Dette her blir verdens beste krabbe.
Jeg synes det ligner litt på en krabbe, jeg. Ok, og så tar vi noe sand. Åh, jeg fikk en idé! Jeg fikk en idé! Hva er det jeg holder på med? Jeg må gjøre sånn, sånn og sånn. Yes, ok, jeg fikk en idé, jeg fikk en idé. 3 minutter, dette her skal gå, dette her skal gå. Hvis jeg tar en litt annen, vi tar oransje på denne. Jeg skal bygge akkurat det samme, akkurat det samme. Det er 2 krabber som slåss. Det er det som er målet mitt her nå. To krabber i kamp. Krabbekamp. Sånn, og sånn. Hvor mange er det? 1, 2, 3, 4. Ok, det stemmer. Og så bygger vi akkurat det samme. Oi, sånn. Sånn, og sånn, og sånn, og så gjør vi sånn, og der. Jeg kan jo prøve kanskje å holde kloa litt annerledes, han karen her da, kanskje. Hvis han gjør sånn, eller, hva skjer nå da? Sånn, aha, for nå er de litt annerledes. Det er sikkert bra det. Sånn, og så må han ha bein ut sånn. Og bein ut sånn. Vi må ha bein ut sånn. Og der. Her har vi de mest episke krabbene ever. Så gir vi han... Gir han sånn. Og så skal jeg bare sjekke en ting her. Skal vi se, jeg skal fjerne den. Skal vi se, white. Skal vi se hvis vi har den der. Ja, vi skal bruke den, svart og sånn. Nei! Den, sånn, sånn og sånn. Wow. Og så skal vi gjøre sånn. Han har litt sånn skjeve øyne. Og så må vi få til noen effekter. Particles. Angry Villager. Explosion. Explosion blir kanskje litt drøy. Hvordan er Angry Villager egentlig? Hvordan fungerer det? Hvordan ser det ut? Nei. Ah, ok, her vet du. Her er det intens kamp imellom de. Så her er det slåsskamp. Her er det slåsskamp. Jeg vil ha en inni her også, sånn. Her er det slåsskamp. Og det kunne vært litt finere, de krabberne her, men det er noe hvertfall krabber, da. Er det ikke det? Plutselig nå når jeg gikk på avstand så det ikke så bra ut lenger. Ok, vi må få inn litt detaljer. Hvis vi tar også og hive noe vann her og der. Jeg har 40 sekunder, så jeg må ikke overdrive her nå. Sånn, der har vi litt vann, og så kjører vi litt vann her. Sånn. Og så kjører vi litt vann der. Nei! Nei, så dumt. Sånn. Og så vann nedi der. Kom igjen, sånn. Og så kjører vi litt vann her borte. Må bare få inn litt små detaljer. Veldig viktig. Jeg hadde en god idé med de krabbene, men jeg vet ikke om det fungerte i praksis. Det er heller tvilsomt det. Sånn. Ok. Er det... Ok, det er greit. Jeg får ikke gjort noe mer uansett. Om han mangler en fot. Nei. Epic. Ja, dette her er sånn som jeg ikke skal vise. Dette her er sånn som jeg ikke skal vise, for det er alltid noe som skal være supermorsomme. Superpoop! Åh, wow! Dette her var en tøff krabbe, da! Litt sånn krepskrabbe. Åh, wow, ok. Han skal få... Nei, han skal få good, det er ikke ok, hva var det nå jeg gjorde? Ja. Så her også har vi noe som ikke trenger vises. Det er sånn... Der er noen i det spillet her som... oi, nå fikk han poop på den han. Nei, det gjør han ikke. Ok, her er det min. Kom igjen. Kom igjen, folkens. Jeg ser en rød, det er ikke helt bra. Jeg ser grønne. Jeg ser en gul. Jeg så en gul. Oi, denne her var litt tøff. Her er det en krabbe på i øde øy. Good. Skal få good på den. Men det er noen altså i det spillet her som ikke fortjener å være innpå her, som bare driver og bygger tull og tror de er kjempemorsomme, men det er ikke morsomt i det hele tatt. Det sier mer om du som bygger enn hva de gjør om... ja, et eller annet sånt. Jeg ga den superpoop, for jeg følger ikke med. Nå må jeg følge med her. Ok, her har vi en krabbe. Den var faktisk litt søt. Han skal få en OK på den. Der mangler litt gulv og sånne ting. Og neste, hva er dette her da? Det er sånn med perler inni.
Åh, god idé. Det er jo kjempegod idé, men han har bare fire bein. Han har ikke klør. Han skal få OK. Det var en god idé. Det var en veldig god idé. Wow. Ok, her har vi vist noe som skal være en krabbe. Det var litt... Han var litt morsom, så han skal få en OK. Han var litt morsom. Det er i hvert fall en krabbe. Oi, se her, vet du. Veldig stilig. Veldig stilig. Han har brukt teppen oppå for å legge litt ekstra detaljer. Hvorfor gjorde ikke jeg det? Ok, han skal få en good på den. Og jeg havner på tredjeplass. Jeg havner på tredjeplass. Han var ikke så fast denne her heller. Ok, ikke glem å trykke like, folkens. Ikke glem å abonnere. Vi ses. Ta-ta! Vil du ha mer fra Adexio? Sjekk ut livestream helt gratis på twitch.tv/Adexio. Og ikke glem å sjekke ut adexio.no, hvor du kan se bloggen min, oversikt på de neste episoderne, og ikke minst nettbutikken. Takk for at du så på!